Ja, Lars du står her med en blomsterbukett i hånden som er synlig bevis på at du har tatt Norges VM-gull nummer 1000. Eh, gratulerer, først av alt. Tusen takk. Hvordan er det, det her? Du går ut på en langdistans på hjemmebane som har vært ditt mål i to år, og lykkes med det. Hvordan føles det? Det føles fantastisk bra. Jeg har kjempa mot det her i mange år og prøvd i tidligere VM òg. Men Det er jo det her som har vært langtidsmålet nå siden Norge ble tildelt VM, så det føles innmari bra. Hvordan var løpet da, som gir det her gode resultater? Det var jo egentlig et sliteløp. Det var mange lange strekk med krevende veivalg, store høgdeforskjeller, så Det var vanskelig å bestemme seg, og det var tøft fysisk hele veien. Eh, har du gjort noen som helst feil på denne løypen som var 21 km i luftlinje? Jeg har ikke bomma noe i det hele tatt. Nei, men det er, Om jeg har truffet på alle veivalgene, tviler jeg litt på, men jeg må jo ha truffet bra i hvert fall. iallfall. Så får vi se det på GPS-en etterpå om det, er, om det er noe jeg vil plukke på. Er det sånn at du er interessert i det, det nå, eller er det bare jubel og glede? Nei, det er jo O-løpere jeg er interessert i å se etter forbedring, så, så det skal jeg nå definitivt gjøre i kveld. Men nå er det å nyte det her. Men så er det en ny mellomstans og stafett til helgen. Hva tenker du om det? Ja, det er for en hviledag i morgen, så da kan man ta seg litt, litt tid til å nyte det her i kveld. For i morgen er det fort fokus på de to siste distansene. Vi er det et kjempebra stafettlag til søndagen. Og jeg tror vi skal ha gode muligheter om lederne, så det er bare å lade om. Gode muligheter og bra lag. Kan vi få se nye medaljer og gull utover helgen her på Bydo? Vi altså på stafettlaget har hatt mål om å vinne VM i, i flere, år, flere år, så det er absolutt målet. Men det, det er nok flere som er der i tankene, så, så det skal nok bli en tøff kamp.